Her er en ny ulikhet som er satt opp, fordi nå skal vi gjøre oss enda litt mer kjent med fortegnsskjema, for det er et veldig viktig emne. Og her ser vi at vi har 2x i andre minus 8x pluss 6 mindre enn eller lik 0. Så vi skal finne ut for hvilke x-verdier det uttrykket her er sant. Og bare sånn, for å ha det gjort, for å gjøre det enklere å skrive senere, så kaller vi det her for f av x. Det er bare en funksjon av x, og vi skal finne ut når den funksjonen er mindre enn 0. Altså når den er negativ. Så det første vi er ute etter å gjøre, det er selvfølgelig å faktorisere funksjonen. Og 2x i andre minus 8x pluss 6, det kan faktoriseres ved hjelp av andregradsformelen til 2 ganger x minus 1 ganger x minus 3. Og du kan bekrefte at det der er sant. Hvis ikke jeg har gjort noe slurvefeil i egen utregning, så skal det være sant. Så det her er den faktoriserte formen av f av x. Legg veldig godt merke til at det her også er f av x. Så vi er ute etter å finne ut når 2 ganger x minus 1 ganger x minus 3 er mindre enn 0. Så vi hopper rett på fortegnsskjema. Vi lager x-aksen vår, x, og så setter vi inn hver av de tre faktorene. Nå har vi faktorisert etter tre faktorer, i forrige video så var det to faktorer. Og faktorene våre, det er 2, det er x minus 1, og det er x minus 3. Lager en liten skillestrek her, bare sånn at vi vet hva vi holder på med og hva vi ikke holder på med. Så lager vi nullpunktet på x-en. Egentlig så trenger vi ikke det heller. Vi kan gjøre det uten, siden vi gjorde det med forrige gang. Og her må vi finne nullpunktet til hvert av de her faktorene. Tallet 2, det vil jo alltid være positivt, uansett hva x er. For tallet 2 er jo bare 2 hele tiden, og 2 er alltid positivt. Så her lager vi bare en fin helstrek. Fordi den er alltid positiv. X minus 1, den vil jo ha nullpunkt når x er lik 1. For da vil det bli 1 minus 1 som er 0. Så da lager vi et nullpunkt her, og hvis x er mindre enn 1, så vil det her bli negativt. Da har vi stiplet linje, og hvis x er større enn 1, altså hvis x er større enn 1, så vil det uttrykket her være positivt, da vil det være større enn 0. Så det gjør vi med hel strek. Og så gjør vi det samme for den siste, x minus 3, det har en nullpunkt i x er lik 3. For da blir det 3 minus 3, som er like 0. Så da får vi et nullpunkt her. Og selvfølgelig, hvis x er mindre enn 3, så får du et negativt tall av det uttrykket. Så når x er mindre enn 3, så er vi negativ. Da er det stiplet linje, og hvis x er større enn 3, så er det her positivt. Og så setter vi inn hele funksjonen, f av x. Og så drøfter vi når den er positiv, og når den er negativ. Så det første vi kan gjøre, det er å sette inn nullpunktene. Nullpunktene er jo i x er lik 1 og x er lik 3. Fordi hvis x er lik 1, så blir jo det her lik 0, ikke sant? Og da blir jo selvfølgelig hele greia lik 0, da blir hele funksjonen lik 0. Og på samme måte, hvis x er lik 3, så får vi jo 3 minus 3 inn i den parentesen her, som blir 0. Og da vil jo hele greia være 0 for 0. Hvis du ganger 0 med noe, så får du jo 0. Så vi vet at vi har nullpunktene i x lik 1 og x lik 3. Og her ser vi at vi har 1 positiv og 2 negative. Og så lenge det er et partall antall negative, fordi vi vet jo at negativ ganger negativ, det er positiv. Så til sammen så er det her positivt. Og da har vi positiv og positiv, som til sammen er positivt. Så her får vi positiv. Her har vi 2 positive og 1 negativ, og det blir negativt, fordi positiv ganger positiv er positiv, og positiv ganger negativ er negativ. Så her får vi negativ, og her har vi 3 positive, som selvfølgelig blir positivt. Så da har vi funnet ut litt om hvordan grafen til den funksjonen her ser ut. Vi ser at så lenge x er mindre enn 1, så vil funksjonen være større enn 0. Og vi ser at hvis x befinner seg mellom 1 og 3,
så funksjonen negativ, da ligger den under x-aksen. Vi kan jo kanskje prøve å lage litt av skisse av hvordan den grafen vil se ut. Da har vi x-akse og f av x-akse. Det er det kalt y er lik f av x. Og vi har punktene 1 og 3. Så vi kan lage 1 her og 3 der. Og det vi ser er at f av x den er positiv så lenge x er mindre enn 1. Da er den positiv så lenge x er mindre enn 1, og det blir jo selvfølgelig til venstre for 1 på x-aksen. Den skal være negativ mellom 1 og 3. Den går ned her. Og så skal den være positiv igjen når x er større enn 3. Så den grafen den vil se noe sånn her ut. Kanskje ikke helt perfekt, men nå har jeg ikke satt inn noe tall på y-aksen, så det spiller kanskje ikke så mye rolle. Jeg vet ikke hvorfor det ser ut som et skjegg. Men uansett, sånn kan vi skissere grafen. Og du kan jo prøve å sette inn i et slags program som tegner graf for deg, og bekrefte at det her er sant. Ofte på eksamener så blir du gjerne bedt om å skissere graf, og da kan det jo være nødvendig å finne ut for eksempel hvor den krysser y-aksen nå, hvordan verdi det har her, og sånne ting. Men poenget med denne videoen her var å gjøre oss kjent med fortegnskjema, og hva dette fortegnskjemaet egentlig forteller oss om funksjonen. Og det den fortalte oss var at funksjonen var positiv for x-verdier som er mindre enn 1. Og x-verdier mindre enn 1, det er jo det vi markerer i oransje her nå. For x-verdier mellom 1 og 3 så er den negativ, da ligger den under x-aksen. Og for verdier som er større enn 3, så er den igjen positiv, da ligger den over x-aksen. Så kan du kanskje skrive svaret på ulikheten, og husk at dette var en ulikhetsoppgave. Vi var ute etter når den funksjonen her var mindre enn 0. Og mindre enn 0, det er jo det området her, for å markere det i en farge som vises litt bedre. Det er jo det området her. Mindre enn 0, det er jo under x-aksen. Fordi da har du jo negative y-verdier, for eksempel minus 2. Som et eksempel, så 2x i andre minus 8x pluss 6, det er mindre enn 0 når x er et element mellom 1 og 3. Og vi er veldig påpasselige med å bruke sånne her braketter, fordi tallet 1 og tallet 3, det skal ikke være med. Hvis x er lik 1 eller 3, så er jo hele greia lik 0, og da er det ikke mindre enn 0. Så her har vi svaret vårt på intervallform.